det morgen. Og se her nå. Se her nå. Nå åpner jeg opp døra innover mot sundet. Mellom øyene. Færøyene ligger mot øst, det er den veien der. Og det blåser litt, det er litt gjennomtrekk, for jeg har allerede åpnet døren mot vest. Og der ute ligger Mykines. Det er den øya jeg skal forsøke å komme over til i dag, og dette er sundet som er risikabelt. Dette tidevannskartet viser at klokka den 15. klokka 12:40 da vender tidevannet syd på Færøyene. Så må jeg bare telle meg fremover 3 timer. Da vender det her. Det er jo strømmen her ute som er den store utfordringen på denne delen av turen. Og da må det times riktig, altså. Ellers så går det skikkelig gærent. Tindholmen er ikke et ideelt sted hvis du ikke er glad i måker. Og måkebæsj både hista her. Og en som til og med traff meg i huet. Men nå er alt timet riktig, og det er Mykines neste. Denne isolerte øya ligger så vanskelig til at den bare har båttrafikk ut og inn 4 måneder i året. Resten av tida så er det helikopter som gjelder for å få ut folk og proviant hit. Greia med Mykines er jo at selv om det er så enkelt å komme ut på en godværsdag som det var nå, så er man aldri helt sikker på når man kommer vekk herfra igjen. I Grenna, som ligger da i vesthellinga i en grønn dal ned mot et veldig spartansk landingsområde, der bor det 10 mennesker hele året. 4 av dem er en liten familie, og de kommer jeg litt i prat med. Guttungen, han sier at det går et hull gjennom øya lenger ute, og han påstår også at det aldri har vært folk gjennom. Jeg skal jo ut til fyret, så jeg kommer forbi, ser en svart høl i veggen og stikker nesa inn, og dermed er det gjort, for tidevannstrømmen trekker meg gjennom. At Mykines er et ekstremt sted, det er klart. Men at det er så ekstremt som det her, hadde jeg ikke trodd. For her går det en grotte inn i fjellet, som går tvers igjennom. Det er... Jeg vet ikke om dette er smart. Jeg kan ikke snu, jeg kan ikke padle baklengs. Her er det bare å stå på og se hvor det bærer hen. Dette er vanskelig å tro. Vanskelig å tro. Det er relativt store bølger her, men det er god klaring til taket. Her blir det trangere, ser jeg. Men det ser ut til å gå bra. Dette er ekstremt. Dette er helt utrolig. Dette er det sprøste jeg noensinne har gjort. Inn i svarte steike. Dette var bedre enn 6. Er du klin hakka gæren? Er du klar over hva som er det? Jeg padlet gjennom et fjell. Hvis ikke dette her er filmet, så begynner jeg å grine. Dette kommer jeg aldri til å høre en gang til. Ikke helvete. Er du klin hakka spennende? Den tunnelen går gjennom fjellet. Fyret er der, og jeg bor der. Jeg bor jo inn i granskauen midt oppå. Jeg bor jo oppå fuglefølget rett ved siden av meg. Vet dere hva, dette her var ikke forsvarlig. Det der,
Det burde du ikke gjort. Men... Dette den verste dagen! Dette den råeste dagen! Dette her igjen! Der oppe står fyrtårnet på Mykines. Og dermed er jeg vest for Farøyene. Neste den veien, det er Island. Dette kommer jeg aldri til å gjøre en gang til! Ikke helvete! Er du klin hakka spennende spinkeren? Den tunnelen går gjennom fjellet! Altså, det totalt først som hønne? Ja. Det vet jeg ikke, ja. Det er pappas fortalt det helt spiller til det, va? Hæ? Hvor er det snakker? Er det du? Nei, jeg som snakker. Han snakker. Ja, snakker med deg selv? Ja. Det lille kameraet som står bak meg her. Altså, jeg snakker med mannen der sitter foran. Det er mannen på kajakken filmer. Det kameraet der står foran på kajakken. Så jeg snakker til meg selv. Det virker litt skizofrent, men det fungerer. Men stemmer det at ingen har vært gjennom? Jamen, jeg ved ikke om nogen. Nei. Nej, det er ikke det. Så. Men Man kjære... vil nok have hørt det, hvis der var nogen, der var igen. Du har nok skrevet historie. Du har altså heller aldri hørt om noen som har gjort det før? Nei, jeg det har man aldri hørt om. Det nesten kun oss, cirka 10 som bor her ute hele året. Man vet det meste om hverandre. Man vet allting om hverandre. Det er ikke alltid kjøpt. Jeg har alltid haft det sånn, helt siden jeg var lite, at min drøm det var å bo her ute og finne en mann som også kunne lide å være her. Så jeg synes selv jeg har vært mer heldig å møte Esper. Han er en altmodig mann. Jeg synes det er veldig interessant å bo her. Det er nesten livsstilen, hva man kaller det. Å bo på en sånn plass. Det synes jeg. Jeg er veldig interessert i landbruk og i fuglene også. Ja. Det her er alt det så. Det er paradis det her. Det er alt det som jeg er interessert i. Disse færøyske sauene, de har 2 typer ull på samme sauen. Så de klipper av det ytterste laget først, det ser ut som en kappe. Og så ligger det finere ull under. Det er skikkelig avanserte sauer, altså. Men se her! Det ligger jo i 2 helt forskjellige lag. Det er som en jakke. Ja. Det er en trøye utenpå. Den rasen den är mer besläktet med den gamla norska sauen som heter spelsauen. Den har också den samma slags ull. For Ronja og Hans Meinhardt, når de er her alene hele vinteren, det er jo et kjempeansvar. Ja. Dere må jo både være voksne og barn, da. Ja, det är det. Det var massor att göra, ja. Men det har visst fungerat fint. Det er viktig at de også trives. Og ellers kan man ikke være her. Altså, de skal selvfølgelig også trives at være i bygden og naturen. Dere er de eneste på skolen, Ja, og lærerinnen, det er... mor. Det er det man kaller små forhold. Skolen ligger her nede. Mindre forhold blir ikke, altså. Så er det. Det er stilig, altså. Dette er skolen din. Ja. Rett og slett. Sjekk de. Hæ? Er det plassen din? Ja. Så utrolig tøft. Ja.
Her er risset inn navnet. Kanskje det står Katrina et sted her også. Det er jo rart. Hæ? Hvor lenge tror du kan fortsette å være elev? Til 6. 6. klasse, og så er det ut, altså. Og om da blir jo Ronja helt alene på skolen, da. Uff, det må være litt vrient. Men det er i hvert fall en veldig fin skole, da. Det skal du ha. Det er jo dønn charmerende. Når vinteren kommer, så er det helt annerledes. Det er en helt annen tid, eller hva man sier. Så det er ingen folk her. Og hvordan tror du det hadde gått med Mykines hvis ikke du hadde bestemt deg for at du helst ville bo her? Ja, så vil det ikke være. Så vil det være avtalt, tror jeg. Nei, det ser ikke så helt godt ut, det må jeg si. Det er rundt alle små igjen på ferien her. De barnefamilier og sånn, de flytter til større plasser. Nå har vi gått i motstrømmen. Du har selv prøvd med kajakken, det er ikke altså nevnt motstrømmen. Det er naturligvis litt bølger, men jeg har bolta fast kamera. Og det gikk jo veldig, veldig bra å se den bølgen bak meg. Jeg tror jeg har strømmen imot meg nå, det var mot mine beregninger.